Hei, jeg heter Ola. Jeg heter Daniel. Jeg heter Sverre. Jeg heter Esa. Og vi er deltakerne på årets Versus. Versus gameshow der vi skal konkurrere forskjellige utfordringer, og der dere kan vinne premie underveis. Vi skal nå på Tromsøs brukt bokhandel for å handle de premie. Let's go! Let's go! Heia! Skal dere ha premien til Versus? Velkommen inn! Så, hvor mye blir det? Nei, totalt blir det her 1 million. Vil du ha sjansen til å vinne noen av disse premiene, så se på Versus den 8., 9. og 10. juli på Twitch.tv/Tweebit. Vi ses!